Hallo, Runar. Og i dag så skal vi ha om areal og omkrins av sirkler og av sirkelsektorer. Og da begynner vi med å kikke på sirkelen som vi sitter på så mange ganger før. Og jeg bruker dette verktøyet her, en passer, for å lage denne sirkelen. Så vi tar en liten repetisjon nå bare for å se hvilke deler vi har her av sirkelen. Og i sirkelen er mitt sentrum, jeg markerte den med et kryss. Og så kan jeg tegne da sirkelperiferien med en passer. Og den viktigste, ja, det er ikke rett å si, men den viktige del av sirkelen, det er diameteren. Det er den lengste avstanden i rett linje kan ha inni en sirkel. Den går gjennom sentrum. Så det er diameteren, og så har vi jo da radiusen. Nå lurer du gjerne på hva en sirkelsektor er for noe, men jeg har faktisk tegnet opp noe for deg her allerede. Her har vi ulike sirkelsektorer, men kan si at dette kagestykket inni her, det er en sirkelsektor. Og likt har vi da større kagestykke, eller det vil si deler av sirkelen som avgrenser av to radiuser, er en sirkelsektor. Og vi skal ha om areal og omkrins av både sirkler og sirkelsektorer, og også deler av sirkler. Så vi skal se på ulike typer her. Ja, vi kan begynne med omkrinsen av en sirkel. For den har vi sett på mange ganger før, og sist vi så på den, så var vi med Jonathan ute i gassrommet, og den kan du gå tilbake inn og se på stuen. Men vi har jo en diameter her. Den lengden der, den hvis vi legger den langs kanten rundt, så er det et fast forhold i mellom diameteren til sirkelen og omkrinsen til sirkelen. Vi sier at omkrinsen av sirkelen, den er pi ganger den diameteren. Så dette er forholdet i mellom omkrinsen av sirkelen og diameteren til sirkelen. Av og til så ønsker vi ikke å bruke diameteren, men vi har mer fokus på radiusen, og vi vet at diameteren, den er like to radiuser, og derfor skal vi si at omkrinsen er like 2 ganger pi r. Og vi pleier å skrive 2 pi r, ikke pi ganger 2 r, skjønner det gjerne her, hvor mer logisk, med tanke på at det er like 2 r. Arealet av sirkelen, den er jo himme pi å gjøre. Hver eneste gang vi har om noe som er med sirkel å gjøre, så vil vi forholde oss til pi. Så er det ikke pi i formelen din, så holder du ikke på med en sirkel, det er ganske sikkert. Men arealet av en sirkel, den er pi gange r i annen. Så her ser du at her får vi ikke med diameteren i denne formelen her. Vi kunne sagt diameteren halve opphøyd i andre, men det er mer naturlig å bruke radiusen i denne arealet av sirkelen. Ok, så det var formlene. Og hvordan bruker jeg da dette? Ja, her har jeg jo tegnet en sirkel her, vi kan se på den. Og der har jeg 7 cm radiusen her, så jeg kan skrive at r er lik 7. Og da for å finne omkrinsen til denne sirkelen, så må jeg ta 7 som radius og gange 2 pi. Da finner jeg omkrinsen. Og da er vi veien rundt, ikke sant, ytterkanten. Eller jeg kunne tog 14 gange pi. Altså 2r, det er 14, det er diameteren, gange pi. Så det kunne jeg også gjort. Og på en del kalkulatorer så er det faktisk et pi-tegn, og det er fordi at vi runder mange ganger av til 3,14. Hvis jeg bare trykker inn pi her, så får jeg det. Hvis jeg skal ha den avrundet, gange 1,0, så ser du at vi har et veldig langt desimaltall her. 3,14159264545, og så videre. Et kjempelangt desimaltall. Det er uendelig langt. Det er talet der. Så når vi
skal bruke pi, så runder vi av til 3,14 på en vanlig kalkulator. Men har du pi på den kalkulatoren, så bruk den, for den er mer nøyaktig. Så hvis jeg har 14 ganger pi, ja, der ser du at jeg må ha, hvis jeg tar pi ganger 14,0, så får jeg det i desimaltall her. Da får jeg 43,98. Så det er omkrinsen til min figur her. Så omkrinsen her, den er 14,98. Nei, 43,98. Sånn. Og dette er jo i centimeter, i og med at det er det jeg forholder meg til her. Ja vel, så sånn fant jeg omkrinsen. Hva med arealet da? Ja, her har jeg igjen pi, og så nå er det ganger radiusen i andre. Radiusen i andre, det er jo bare radiusen ganger radiusen. Nå må jeg huske på å ta med 0,0 her hvis jeg vil ha det som desimaltall på denne kalkulatoren. Og da får jeg at arealet er 153,94, kan jeg grunne det av til. Og denne gangen er det ikke i centimeter, men i centimeter i andre. Så det er viktig å merke seg her at vi har lengd, og så har vi areal. Og areal er i kvadrat centimeter, eller hva det er for noe. Ok, da må bare det enkleste her funnet areal omkrens av en sirkel, men hva hvis jeg har en sirkelsektor? Nå, denne sirkelsektoren min her, den er, skal vi se, nå er det disse gradskjevene jeg alltid glemmer å ta med meg. Men jeg har den her andre, vi får ta sånn et anslag. Ja, så ser vi her at denne må være 35, ja, cirka 35 grader, men så er denne 35 grader denne gangen. Så hvis jeg skal finne ut hva arealet er av denne sirkelsektoren, hva må jeg gjøre da? Prøv selv først, og så sjekker du med meg om det var rett. For når vi har en sirkelsektor på 35 grader, så må den være 35 grader av 360. Hele sirkelen er 360 grader. Så arealet av denne må være areal av den store, eller ikke kalle den her for liten av, da. Kan jeg liten av, sånn. Den er areal av den store, gange med 35 grader av 360 grader. Sånn, den var 35 360 deler av, jeg kan zoome litt inn her, jeg ønsker meg nytt kamera til dokumentkamera, men det får jeg nok ikke. Vi ser det der. Så 35 grader over 360 grader. Det er den. Så hvordan finner vi ut det da? Jo, her hadde vi at arealet var 153,938. Og så ganger den på 35 og deler på 360 grader, så får jeg det. Og da får jeg 14,97 her da. Så dette er 14,97. Og dette er da også i kvadratcentimeter, selvsagt. Men hva da for å finne omkrinsen av sirkelsektoren? Hvordan finner jeg omkrinsen av sirkelsektoren her? Ja, prøv det også på egen hånd før du sjekker med meg. Ja, omkrinsen her, vi ser jo at jeg må ha to radiuser. De to fødene der er jo to radiuser, så den er greie, så utfordringen her er å finne ut hvor lang den delen der er. Men der også har vi jo at denne delen må være 35,360 deler av hele omkrinsen til sirkelen. Så når vi skal finne omkrinsen til denne, den litte omkrinsen, la meg lage litt noe her da, litte omkrinsen, den var to radiuser pluss den store omkrinsen, gange 35 grader, delt på 360 grader. Det må være den. Og to omkrinser, den var jo greie. Den var like 14 centimeter. Ja, dette skal jo være i centimeter da. Pluss 43,98. Så jeg kan ta den da. 43,98 kan jeg gå opp her på den gamle der. Der har jeg det tallet der.
Og så kan jeg gange den med 35 og dele på 360. Der. Og da får jeg 4,28 her da. Så jeg legger det til de 14, og så har jeg talen mitt på 18,28. Så sånn finner jeg ut omkrins og areal av en sirkelsektor, når jeg vet hvor mange grader den er, og hvor mange og hvor stort areal er. Så dette forholdet mellom hele sirkelen og sirkelsektoren er avgjørende for å rekne ut det. I motsatt tilfelle så kunne du også, hvis du hadde visst hvor lang denne avstanden her var, så kunne du også funnet ut hvor mange grader det var hvis du kjente denne avstanden og avstanden hele omkrensen. Ok, det var den. Men hva hvis jeg nå sa at ja, vi skal ikke finne ut akkurat det, vi skal finne ut hva er denne kransen her. Denne kransen her, Anne, hvor stor er den, lurer vi på. Ok, vi vet ikke hva det er for noe dette er, Anne, men vi vet at vi vil finne ut hvor stor denne kransen er. Vi ønsker å finne areal, og vi ønsker å finne omkransen av den. Og den oppgaven der, den skal du få til å ha hjemme, så den prøver du på selv. Og så rekner du ut det selv. Så går vi gjennom det på skolen. Men før vi avslutter, så vil jeg også, for vi har gjort en del programmering i det siste, så vi skal se litt på programmering også nå. Og da er vi her. Og det huset vi har sett på kvadrat og rektangel, og hvordan vi lager funksjoner i Python for å lage det. Her har jeg også lagt funksjoner for areal og omkrensen av en sirkel i Python. Og ganske enkelt ser du at jeg bare har brukt return, og så har jeg importert noe som heter numpy. Og det er for å få ut denne pi. Hvis ikke kunne jeg skrevet 3,14, ikke sant? Men jeg ønsker å ha en mer nøyaktig utgave av pi, og det får jeg med å bruke numpy. Og da kan jeg skrive np.pi her, for å få ut det. Og så har jeg gangt den med radiusen opphøy den i andre, for å finne arealet. Og nå så vi nettopp at vi hadde en sirkel med radius lik 7, og så kan vi se hvordan denne her fungerer. Så du kan få kikke på formlene mine her, og se om de gir mening. Og her ser vi at jeg får de samme talene, 153,94 og 43,98. Her får jeg ikke ut egningene, for jeg har ikke lagt inn det, jeg kunne ha gjort det. Men det er greit nok for denne delen. Så du kan bruke også funksjoner i Python, lage egne funksjoner i Python for å rekne ut areal og omkrens av en sirkel. Du kan for eksempel kopiere av min her, og så ja, kan det være like lett, eller lettere enn å bruke en vanlig kalkulator, for her har du på en måte lagret disse funksjonene, og du slipper å trykke inn hver ting hver gang. Da ønsker jeg deg lykke til med oppgavene som du fikk tidligere i videoen, og så snakkes vi i morgen.